mot vennskap. Og vognen liten og trang. Be den å gå vel, Klipp? Jeg går faktisk. Å reise med en venn topp, da blir ikke veien lang. Jeg glad vi reiser sammen, og nå har vi lagd en sang. Nå vi på vei mot vennskap. Du og jeg, vi som arteris. Vi har et vennskap så sterkt at dette må gå bra. Tilbud om å bytte gjelder fortsatt. Men hva var det han sa? Ikke nå. Det trangt, men vi blir ikke sur. Vi holder alltid sammen på vår vennskapstur. Det jammen flott å reise med deg, kompis. Deg og kompis. Nå vi på vei mot vennskap. Det vi. Vi synger og rusler i lag. Men en tur kan fort bli slitsom hvis man litt sta. Vi så gode venner at det her hovedet sine sammen om å bevege seg perfekt synkronisert for å vinne. På vennskapstur. Eller som en film om vennskap der de to hovedpersonene ikke kommer seg vekk fra hverandre fordi de har hovedet. På vennskapstur.